Og Jesu navne. Gjørskvaldet så kort I sjøvnvarp lykka fra, og jeg sutt God Channel, og så hukte jeg lutsen rett tog. Så var jeg med vår her og omkrar kvinner rastevno. Og han sa tekstur, han les en perversjon, ikke Guds ord, ikke King James. Han brukte en moderne perversjon. Og han sa teksturen som han brukte var Salmer 8 trus. 11-12, og jeg leser ur enske King James, det som her stendur. The Lord gave the word, great was the company of those that published it. Kings of armies did flee apace, and she that tarried at home divided the spoil. Hva lærer dette? Herren gav året, og større var fjölden av tøymon som kunngjørte det. Tøymon. Og så stendet om kvinnerne. Kongar tja heron flytto kjøtt, og hon som var heima vid hus, borte fongen. Hva lærer hatt om kvinnerne? At kvinnan var heima vid hus. Hatt lærer at kvinnan skal være en passare vid hus. Men det fyrre verset, great was the company of those that published it, til bara those, tøymon. Men hva sier Bibelen til honom? Great was the company of the women that published it. Og det slett det som det stendur. Det slett det som stendur. Her stendur ikke, great was the company of the women, bara of those that published it. Og så lendet det av Bibelen er lærer som holdt, hver vörda som prætika, og hver kallar Jesus av prætika. 12 apostlar. Han sendte tøyre ut av prætika. Og i Lukas 8, 8-3 leser vi til, at her var kvinner vitt døymon, ter tant og tøymon av sin futjarevnon. Det som der 8, mæt og såret, hjalte døymon, fyllte vitt døymon. Ankre at de var gifterøysene, her var nekra kvinner som fylltes vitt døymon ved kvart, og tant og tøymon, ter prætika av ikkje. Og så da man kunne snakke om Aquilas og Priscillo. Du sagt omkant til Priscillo prætika, eller læra. Nei. Det sagt du ikke. Du sagt ikke til og i Nya Testamentet iverhøver er god setter kvinner til at læra eller prætika. Det sagt du ikke. Så sier jeg det, ja, men døtrarna tja Filippus, ja, det er profeter av, hva det det? Det er vittna av og åndsbåre. Men det var ikke allmänt, det var lukka som i hans her huset. Og det stender om Aquilas og Priscillo at de tog en mann fra Alexandria, Apollos, de tog han inn i huset og grøyte honom ved herrans møyre fullkommelige. Til han kjente øynans døp Johannes her. Men heima tja seg sjálfun, hver helt du gjørst det? Han har gjørst det. Ja, honom vi kanskje ta seg vi hjelp til. Men det er ikke kvinnen lite opp i hendur av Guds åre nekrastane. Jeg fære ut og prætika. Det er det ikke. Det er det ikke. Og da jeg sier det, da sier jeg satt. Jeg sier satt. Jeg kan godt lese 8 skriftstod at han har. Jeg orsker ikke, altså jeg er akkurat kommet fra arbeid, jeg er deg trøytter. Men det brenner i meg, og jeg er bare nødt til å gjøre det her. Kjalt min trøytter. Så ikke ganske heldig graver ut i ansikten. Vakna jeg av myndelig tulja og er rævelig trøytter. Men så sier han om et her vers i Øysten. Han sier at det var Septuaginta som hei året kvinna og her.
God er ikke givet året i Septuaginta, LXX. Til en vanlig tøying er til griks, du får slett ikke nærmere gjørt, God er ikke givet sitt år, eller gamla testamentet av griskon, han er givet til av hebraiskon, og til er masoretiske teksteren. Rattar sagt Benchaim-teksteren. Undliggjande fyrir King James og ta gamle dansko og Luthersa bibel. Og i Salme 8, 11 stendur ikkje kvinna og i nøkron av hesten her reformationsbibelen. Det stendur bara tøymon. Jeg leste det nå ut til dansko. Så er det 8 år kan brøyta lærerne, hvis du hører noe fra kjærsta bibel. Han prætika i fyrir fullun særlig av kvinnon, og han ville gjøre tær til prætikumenn. Hvert Guds år annars utelukkar. God ikke kalla kvinner til å være prætikumenn. Det var han ikke. Nå leser jeg i gamle dansko. Herren skal give sin tale. De som bebodde er en står her. De som bebodde, tøyr, som boa, er en stor her. Ikke kvinnerne som boa. Luther. Der Herr gibt sein Wort mit großen Scharen Evangelisten. Herren gav sitt år ved en stauren skæri av evangelisten. Hatt det neutralt. Men så du året er neutralt. Men Septuaginta hever så kort et år inn oi her som ikke er her. Og det er kvinner. Det er ikke rett. Og så stender han med over her, og han gjør sånn der. Purasta besetter løtlana. Og så hever han en falska bibel og lærer falskt. Og enda vende møgnjøtene. Øtle møgnjøtene. Som lustet til sånne skramblen her. At det er jo bibelst. Låt oss bara läsa några ord. Sötna Timotheus 2, 8-2. To tess vegna sonur moin, ver sterkur i nøyene som er i Kristi Jesus. Og de ting som to hever hørst av mer middel mongvittner, hinne som lyte to trofastun mannen til, som skulle være føre for å lære ånder øysene. Paulus lærte Timotheus. Timotheus skulle lære ærer menn, og tør skulle være lærere i møgnøytene. Det skulle være mennene som taler av. Rom 16, vers 8. Jeg gjeve føpe, systur okkara, vimmel i etikon, som er en tænarinna tja kyrkjene som er i Kankreo. Hun var en tænarinna, hun tante kyrkjene. Og hvordan endar Romerbrevet i King James-teksten, det stender under her, skriv over til romverjarna fra Korintus, og sendur vi føpe. Hun var sendte på, hun slappa bæra brevet fra Korintus til Rom. Således var hun en tænarinna tja kyrkjene. En tænarinna. Hun var ikke engang kallet en degnur. Hun var ikke i degna embeten. Så som vi leser om i 4 Timotheus. Tror jeg. Tar som er innsetter degnar. Det skulle være menn, til koner tar skulle være så og så. Og tar skulle være øynarkoner menn. Så hette er en ørvelse tjeneste enn til. Det er ikke en innsetter dekner, hun er en tjenerinna.
Og så er man lukka mykje om grundår, merket det samme, konteksten og bådskapen og læren ikke den samme. At det forsutt. Rom 16:3. Halse Priscilla og Aquilase, mine hjelparen og i Kristi Jesus. Mine hjelper, halse dømen, de var hans hjelpere. De hadde ångt i ferast ved Paulus, men det sørst ångan tog at Priscilla røste seg her og prætika i 20 mannen. Aldrin. Ångan tog. Vers 6. Halse Mario, som varte mykje arbeid av okkom. Hon har strevast og haft nek arbeid av tøy, men hva har hun gjørst? Hon har gjørst om etta. Hon har stakast. Hon har stakast, som en ordentlig svara. Vers 12. Halse Trifeno og Trifoso, som arbeider og i herranen. Hadde tver kvinnor, der arbeider og i herranen. Ja. Der arbeider og i herranen, der gjør de også igjen den føpe. Der kunne være til at der hjelpte til og i her som kyrkjan møttest. Bæk av og, rudd av og. Det mest ikke til at det var innsettar og i tjenest og som prætikomenn og ditten datten. Etla utsendar som evangelister, det sier du ånga sted i Nya Testamentet. At evangelister, at kvinnelige evangelister var utsender. Ånga du. Først av Jesus, etla av kyrkjene, fromkyrkjene, etla av Paulus, etla nekrastane. Du sier det ikke. Gjerninger Apostlene 13 til dømes. Så spørs du kvoi. Var det sånn som man hoksa i ta? Nei, hette det som Bibelen lærer. God djev mannen avvis ting, og kvinnerne hava ære avbyrder. Kvinnerne høvus avbyrd at være en passar vi hus og en mauer, og teka seg av tøy, fotla tøy. Gjerninger Apostlene 13:8. Nå ta vore i kyrkjene som var i Antiochio, avviser profeter og fralærere, ans og Barnabas, og Simeon som var kallet av Niger, og Lucius fra Kyrene, og Mannaen, som har vært oppalder ved Herodes 41, og Saulus. 5 menn, bare menn, som tar tanto til herrans og fasta og sier halvjanten, skilje mer kvarjar, Barnabas og Saulus, til ta versk, kvarjen av kattlatøyr, og tar du fasta og bie, og lagt sånne hender av tøyr, send du tøyr av sted. 2 menn. 3 menn, bau og lagt hender av 2 menn, og send du tøyr av sted. Av prætika. Matteus 20. 8-6. Ta i hand til Jesus, hei kalla til sunnar 12 læresvøynar, gav han ta i mått og møte øvrønnen andun. Kastet tør ut, og at grå öll slø av sjuko, og öll slø av ilsko. Nå nøvnene tja de 12 apostlene jo hese. Hinn fyrste, Simon, som kallet av Peter, og Andreas, bror hansara, Jakob, sonur Zebedeusar, og Johannes, bror hansara, Filippus og Bartolomeus, Thomas og Matteus tottlaren, Jakob, sonur Alfeusar, og Lebeus, hvers tilnavn var Tadeus. Simon Kananitten og Judas Iskariot, som høysten svøykan. 12 menn.
Jesus har ginge her til å se 13 mans færdig gongo. Og 22 kvinner vi kvart vitt av mun, som tanto av mun. Hva gjør det der? Stokte dem fisk, og vaska av dem underbuksnar. Og kanskje håsene hvis de brukte det. At det sier for at illustrera poenget grått, hvis du hever noe vidt i botlanen. Han valde seg 12 mannliga lærersvånar, her sender han tøyr ut av prætika. Her ikke en kvinna tar av mittlen. Så stendte vi hesar 12 sendte Jesus ut og beit ham sigande, fær ikkje inn av ved høytningarna, og inn i nekran sted til samaritanaren fær til døy. Men fær i heldur til hinnar vilstu seinar av Israels huset, og som til færa præt ikkje, og sige, kongadømme himmens fyrir hånd. Jesus sendte 12 menn ut av prætika, ikkje øyntan øynasta kvinna tar av middelen. Det hvis du dår å lesa. Og hvis du hever nekka respekt fyrir Guds åre, kvært oalmyndeliga sjálfsamt a suttja og i det. Lukas 8. Til 3. Og til bare at han får ut i jøkken kvann sted og hver bygd, prætigande og søgnande, glæv og tøyender, kongadømmes gods, og tar 12 vøre vi honom. Og avsar kvinner, som var vårnar grøttar fra Ytlund Anton og Voikløygon, Maria kalla Magdalena, utur hverje for tjeidjævlar, og Joanna, kona Kusa, bostjævra Herodesar, og Susanna, og mengar ærar, som tanto honon av søgnon futjarevnon. Her trutjar kvinner nevndar, 13 mans, trutjar kvinner nevndar, og mengar ærar. 5-6 ærar, kanskje at her vil det imist hver han verre, eller hver tar av verre, hver har fylst ut av ham. Det har vi sett til Herre Jesus, som vi trygg var, Guds salvei, God komne kjøtt hikk, han gjør under, og han prætikar, og han har kallet seg mennene her, tar av bruk for jokken, vi får tjena døymon. Tær tanto døymon. Tær prætikar og ikkje. Altså, hva det for nekka? At det bare Bibelen. Altså, hva feiler der med? Er du mannsjavnist ved torpkraft? Ja. Mannsjavnist ved torpkraft. Det er ikke gale vi å være mannsjavnist ved torpkraft. Og Jesus samtøy tøy alt vil være feminist ved torpkraft. Og tid som tid som pumpa at her jøkken og tid har ikke Bibelen under det kun. Tid har ikke Bibelen under det kun. Eller i det kun, eller hva man skal sige. Kvarskje. Jeg har Bibelen begge under meg og i meg og inni meg. Ta i bøy det kun hese ting som bøy det kun nå. 4 tim 2. Fyrra tim, Timotheus 2, 11 til 15. Lät kvinnorna læra og kvirre vi allar i undergivne. Men jeg lar vi ikke kvinno av fralæra. Rattlega rått. Edla tilrenna mynduløyga i mannen hon, men av er og kvirre. Zip your lip, baby. Shut up. Halt munn. Tu at Adam var fyrst myndavur sujan Eva. Og Adam var ikkje tøypavur, men kvinnan verande tøypa var ui misgerene. Hon var tøypa. Satan lumpa i henne.
Han lumpa ikke Adam. Adam fell, orsaka tog at han lusta etter henne. Hon lumpa i han, men Satan lumpa i henne. Tog djever Paulus ikke kvinno løyve til iverhøver å tala. Eller fralæra stendur her. Læra. Ja. Eller tilrena myndeløyga. Han som stendur opp og lærer, han utøver myndeløyga. Vers 15. Høyast hetta, hon skal være frelst og i bandsføying. Ter haldi afram og trygg og velvild og høylaløyga vi hauseme. Så røyt etter. 4 Korint 14. 34 til 38. Sama puipan. Lät kvinnor tyckara halta tøgn og i kyrkjen. Jeg sier akkurat halt mun. Det er det som stendur her. Lät halta tøgn. Zip it. Zip it. Zip it. Onkel spyr hva betyr det? Det er Karolynlasse 4 og halt mun. Kristoffer munnen og 10. Lät kvinnor tyckara halta tøgn i kyrkjen. Det er Guds ord som sier det her. Det er ikke løyftømna tala. Grått nok. Men tøymen bøya være under luttene. Det skal være undergjunnar. Som øysene lauen sier det øysene, men her er det Paulus som tykker pennen opp og skriver just dette, og gjør brevet til en nøytestamentlig menighet og sendte det. Og Gud ser for godt å køre dette øysene bøybel, som vi har og jeg kan hånden ut det og lese. Hette Guds læra Bibelen her. Hette Guds læra Guds. Hette Guds læra Paulus her. Hette Guds læra Jesus her. Sier du nøy, så er du en falsklærande klodde. Og ter vil læra nekran lot, let ter spyrja sønner ekta menn høyma. Til en skam til kvinnuna tale i kyrkjene. Skam til kvinnuna tale i kyrkjene. Kvært, kommer Guds ut fra tikkun, eller kom til tikkara øynans. Nekar mever halte seg sjálvan å være en profet, eller andlian, let han virkjenne, at tingene som er skrivet til tikkara, og bøyene til herranon. Kan du ikke virkjenne dette, så er du kvart ikke andligur, eller profeter. Men nekar mever være avvidande, let han være avvidande. Det mennesker menn avvidande i det. Vær til bare avvidande. Så nå har vi vorstyggnet her. La meg lese Salm 8 ur føreske King James, øysene. 8 11-12. Herren gav året, Mikkel var flokkeren av tøymon som kun gjør det til. Hverje mennene kun gjør det til. Hvor sier du til? Ja, til det som vi søtter i Nye Testamentet. Han kallar seg 12 menn, og han sendte tar ut. Og tar ut, så var det menn. Og i apostlasøvn i øysene. Og tar det kommer ut i hirabrøvene, så er det menn, og atter menn. Alla menn jøgnen. Det er det. Hvis du er høver, jeg vil nekka vit, og jeg vil nekka respekt for Guds åre, hvis du vil lise nekka, så vet du, det er sannhøyt, som sier der. Herren gav åre, Mikkel var flokken av tøymen som kun gjør det til. Så sier du en av krukstøv, kun gjør det til, så sier du det er en strøy jeg får ut. Kongar tja herren flytjavo, kjøtt, hvor flytjavo der? Til Guds herre kommer ut. Og hva stendet om kvinnerna? Og hon som var vid hus, bort i herrfongen, når ta mennene kom heimater. Hon bort i herrfongen, hon fikk bort rev, hon fikk løn, til hon er i tant tøymon, men hon var ikke en av tøymon som var ut i krutsk.
Du sørst det her, at det affære ut og kunngjør året, det vil lukna vi til affære krutsk. Vis meg hver i Bibelen kvinner for krutsk. Ångastande. Når man byrjar på det? Siden 18 og 17 veraldarbeidere. Og i første veraldarbeidere var det bare menn som for krutsk. Og i amerikanska fralsesstrøynen og i 1600 og 76 når det var bare menn som for krutsk. Og i krøynen mittelen Norrstatene og Storstatene bare menn som for krutsk. Kvinner var etter heima. Atlan vil atretter. Så sier det til, ja, men grikkerne, atlan, romveien, atlan, anker tog, sørst du, hva skvatt, glem det. Det er perverst, det er øvut, tar man gjørst kvinner til mann. Og det er det som man vil gjøre det. Jeg vil ikke det blankt å kalle det tremannskap. Og jeg kaller det sendingene, og God Channel og Gjørskvalde for tremannskap. Og jeg kaller mannen som prætiker for en svika profet. Han taler ikke Guds ord. Septuaginta er ikke Guds ord. Ta det legger et vesentligt ord av træt her, som er kvinnor. Det stender ikke i Guds ord. Og så bygger han øyne lære på et vers. Og så skal han nok fære onker ærestene og dreie. Og få det standa, som om hatt er en godslære av Bibelen her. Det er det ikke. Det er det ikke. Nå må jeg lese her tvei sataniske lorsten i tjadikon. Heseberg, Dahl og Viktor. Hver er det så tøyr? Hva er det tøyt? Sørst du, atter i reformasjonene, King James, Luther, gamla danska. Den gamla danska var tøyt i 1500-trusch. Det er grunnleggjande i hån, men i 1632 var hun enderskåa. Og hendan prentingen er fra 1845, men hette tøyingen, eller enderskåene fra 1632, men hette tøyingen fra 1500-trusch. Og hesa trutjar standa allar av sama grundarlegi. Til masoretiska teksten. Det som hendte sørst i 1800 og fram til 17. veraldarbeidere. Det var en som at Josef Kittel og sonen hans Rudolf Kittel. Jeg halte det var så, det var det omvendt. Den eldre, han var en bibliokritiker. Av de hagra bibliokritikernes lænen. Av de hagra skolan. De hagra bibliokritikernes hadde ånga bibeltrykk over høver. Tar tåg og en masoretskan tekst, ankran fra Leningrad, akkurat einstakt handrit, tar tåg og te, og tar tåg og Ben Asher-teksten, og tar gjør det brøytingar, og brøyt det hebraiska uthøy, til å samsvære vi Septuaginta. Og til øyder det Biblia Hebraica Stuttgartensia. Biblia Hebraica Stuttgartensia. Og til en perversjon. Til det som du atler tog i det. Ta stendet ikke å rette grundarlænen. Hvis du tar finnast ortodoxer jøtar, ordentlige ortodoxer jøtar, som fylgja tåreine. Og tan teksten tar bruka, tan samme som underliggjande for King James-bibelna i Gamla testamentet. Til den masoretiske teksten.
Han lykka som King James Bibelen. Til varvått av hebraiskun fram til akkurat det. Og jeg har hørt folk som har vært i Israel og ta i seg jødaner suttja King James Bibelen at han sier der, det akkurat som akkurat tekstur. Akkurat lykka. Men det her Biblia hebraika Stuttgartensia ikke. Og det som underliggande for båda disse her perversjoner, som etter hånden ikke bruker til neka anna enn til at avduka perversjoner utdømmen. Nu leser jeg Dahls perversjon. Salmur 8, vers 12. Herren heldur sin i år, til pura bort vi, Herren gav året. Og så stender størst li av konon, og siers på bæra. Så der skulle det være evangelister, forstand jeg. Det sagt du ånka stedet i Nye Testamentet. Aldrin. Det sagt du aller helst i omkrar bibelleksikon, som det åpna for å forklare Guds ord. De leser ikke året som det stender, for det første så hever det ikke Guds ord. De aller fleste av dere hever ikke Guds ord. Det finnes ikke det, men de bruker det ikke. Jeg har givet dere det opp av postkassan, tøyt, ratt, år, 4 år. Her er ikke år lagt av træt. Her er ikke vesentligt år lagt av træt som brøyde tøytningen, eller legger nek av træt. Nei. Men til dømes because, det avtøy et, her 3 år. Before framme 4, vi kvørst, 2 år. Vi kvørst for 8 år, sundre 3 år, hoksa der til. Men det rett tøyt. Men å skriva konon inn ui her, det ikke rett tøyt, da har man lagt at rett Guds åren. Det har vi ikke gjort, og det gjør jeg ikke. Så her stender året konon her, akkurat som hvis her perversteren leser gjørskvalde. Og så det hendan perversjonen, som det halda være røyna. Hver stender hun av i Gamla Testamentet? Hun stender ikke av masoretska teksten. Hun stender av Biblia, hebraika, Stuttgartensia, lykka som perversjonen kjadal. Kan jeg bare fortelle at det kom Babson. Det kan hyklare lort endar. Og det det dit. Salmur 8, vers 12, og her det perversjonen til Victor Danielsen. Herren gjevur sigur sjong, hva teferneka. Staurer skæren av kvinnon vid gledebåskapet. Så har du det samme. Samme falslæran. Og så stande det visen her, og læra ursen her, og det halda det kunne læra Guds år, og det gjør det ikke. Det kunne ikke læra rett, ta det kjævna Bibel som sier rett. Herren gav året. Hva det? Herren gav gledebåskapen. Herren gav Nya Testamentet. Herren gav evangeliet. Og så sender han ut. Mikkel var flokken av tøymon som kunne gjøre det. Hverje vøretår, eller hverje vøretår. Det var menn. Ikke kvinner! Hva sier den gamla danska? Herren skal give sin tale, men tar brukt ordet tale i stedet for ord, men det det. The Lord gave his word. Og så sier jeg det, altså, med du gjør så nekv på sur ånken, halda dit. På sur ånken. Ånken, så heter ånke,
Hvis hetta er ikke for der, så er du ikke. Hvis hetta er ikke for der, så er du ikke. Enska King James, Psalm 68, verse 11. The Lord gave the word. Han gav ordet. Han gav ordet. Kom lukka til Hebreerbrevet. Ja. Her stendur nekka om til at Hebreerbrevet 2, fra vers 8. Tui åttu vid a djeva tess meira gjødla gætur etter tøym tingunum som vi da var hørt, at ikkje av nøkron sinne vi skulle lete teg loppe. Tui at året tala vi anglun vær støvfast, og hverst misbrot og avlutne fekk eit rattvust lønarendurgjald. Hvordan skulle vi sleppa undan om vi vanskjetta så mykla frelso, som i fyrstane byrja i at vera tale av Herran og hver en Herra, Jesus, Herran og Jesus, han prætika i fyrst, tar fyllte vi i hårdo, og så sendte han tar ut av prætika. Hver er? Sunnar 12 apostlar. Og så sørst du vi er det tøy og evangelister komme opp, så er det Filippus og Stefanus. Tar evangelister. Du sørst ikke om henne Priscilla, hun vil ikke kalla en evangelister. Du sørst omgastande tøy Paulus halsar i Romerbrevet 16, at han tåsar om at noen kvinna er evangelister. Du sørst ikke en kvinna vil utsenda prætika. Omgastande. Omgastande. Byrja jeg vera tale av Herranon, og vær stedfest okkon av tøymon, som hørte han. Vær stedfest okkon av tøymon, som hørte han. God berande tøym vittnesbord, bægi vi tegnon og undron, og vi imsum kraftaverskon, og gavon halgandans samsverande vid sin egna vilja. Grunnen til at jeg leser til det at Herren tala i fyrst, og så var det stedfest at de som hørte han til apostlaner. Til det som det er. Og Hebreerbrevet 8:8, God som til imsar tøyer og mengar hatter tala i farnare tøy til fedrana vi profetunum. Hva var det høyr? Tar større profetaner og tar luttlo. Tar 5 større og tar 6 luttlo. Hva er kvinna av dem? Ikke øyn. Ikke øyn. Så at det her lorste her som sier at lorste, at størst er li av konen og sier på ber, og så vil det pumpe okkara koner opp til å bli prætikumenn, og hyrar, og elstar, og ditten og datten, og så har vi nekkar oppumpa er heksotar kvinner, som ikke støvast heima. Vi lauser her, bort at han også, at Herren har sendt mennene ut av prætika, og her er Salme 8 trus, at she that tarried at home, hun som var etter hjemme ved hus. Kvui te? Tui te er kvinnunar plass.
Det bibelsk læra. Kvinnorna plås vi grøytenar kan I halsa kjelden inn I skalabotne. Som akkurat loika som tan skräpan så av God Channel Jørskvalde. Skräpa. 8:3. Gjerninger apostlarna 8:8. Ta fyrra riti har vi gjørst og Theophilus alt det som Jesus byrja I bæg at gjera og a fralæra. Det undren han gjørte og det som han lærte og prætika I. Inntil han det, og I kvarjon han var tidsen opp, etter at han, Jøgnen halga andan, hei givi apostlunen på kvarjon han hei utvalgt. Hva sier det til? Det sier til Olivenfjallet. Han gav apostlunen på. Han gav ikke ødlun på som var her. Han gav apostlunen på. Som han har utvalgt. Inntil han det og kvarjen han var tidsen opp til han var tidsen opp til himmels. Hver gav han dem en på? Tar føren innan fjallet. Og her gav han dem en på. Kvarje på missionsbøyene. Kvarje finker som missionsbøyene apostlaner. Tar 12 mennene som fylltes vi innom. Matteus 28 fra 9, fra 8. Og Jesus kom og tala til torra sigande, Allor måttor given mer og himni og gjør, åre måttor mest bæge vald, makt og kraft. Det brøyt år. All power, power øysne, authority og kraft. Det dekkar bæge. Fære til tessvegna og lære allar tjauer, døybande teg i navn fægersens og sonarens og halkandans. Lærande teg a djev ötlen luten ans, kvarjum som helst av boi tikkun, og så vittikun allan ved, alt enda veraldarinnar. Så er det fra 16 stendur, ta fauro tar 11 læresvannar av sted inn I Galileo. Det var tar som var her. Og et fjall her Jesus hei fyrkjipa tøymon. Han sendte tar ut. Så var det avviser Filippos og Stefanus som var fylt av andan og som hele anden sendte ut og brukte. Du sørste ikke kvinner, gjør det. Hva gjør du der? Tar oppgave at være vid hus og passa søgne bøtten. Og annars røtja huset. Det det. Markus 16, fra 14. Så han byrstes han tøymon 11. Attur her, du sørst tar 11. Som tar sjautu til mætar, og atala I tøy fyrir tørra vantrygg, og herløyga av hjersta, av tøy tar tro ikkje tøymon som hadde se han, etter at han var opprisen. Og han sier vi tøy, færre tid inn I atlan høymen, og præt ikkje. Færre tid og præt ikkje. Mennener, glede bådskapen for kvarjum skapninge. Han og tror ikkje og han og tror og være døptur skal være frelstur. Men han og tror ikkje skal være helldømtur. Han sendte mennene ut av prætika. Da gjør de han og tar fauro. Tog sier de her nå og prætikje for det her. Ja. Og du høyre med. Jeg kunne steg omkring torg og ult 2-3 folk hadde hørt med. Og stedet for å ta Jerry på hendene var at han så høyre trus første døgnet, og så annars 18 viker og 200. Det døyligt, for jeg sier det så. Virkelig døyligt. Ja. Han sendte mennene ut av prætika. Altså, kvett,
Kvært vi så vi konen nån? Kvært det vi skaptar til? Vad ska Eva merker? Eva, vad ska Eva merker? Mauer. Han kallar henne Eva, till hon mauren at öllun tøymon som liva. Till var skaptar för mannen, till var ikke skaptar att dominera mannen, till att dominera en kvinna med, kan halta mun, och få det klister för munnen och sitta att hon bröjreiv, till vad du kanst. Låt mig läsa här 17 Peter 3:2 från vers 8. Det är alltid bättre att läsa sammanhanget. Hända annan epistel hatt älskavo. Skriv ju nu till tikkara. Och i bavon kvarjon är vet ju upp tikkara röjne hoar. Vi brukar av endurminning. Ätit med att vara minnoer om årene som var tala i avor. Även någon höjla och profeton som var alla män. Och om boi tja okkon. Apostlon, herrans och frälsarans som var alla män. Sars du? Bæg i gamla testamentet og nudja. Tar som god sendi ut av prætika, tar var menn. Ta jeg høyre om det om kone for til Afrika prætika. Gjør meg kraft, altså. Gjør meg kraft. Hon har ikke respekt for bøtjen som hun atlas er prætika. Det er det eneste jeg sier. Og ta øysene såløs at menn iverhøver vil ikke lusta etter, vil ikke bodja seg for tog som en kvinna sier dem og lærer dem, eller lærer dem. Tog at det er innbyggt i mannen at han er han som bestemmer. Men kunne kvinner så ikke vittne av ditt og datten? Jo, det kunne der. Jesus sendte det her inn i stegen å fortelle tøymen at han var opprisen. Det var en vittnesborder. Det var noe som er bare på om det. Men ikke røysa seg i mannfjøld av prætika. Nei, det var Peter. Og det var apostlaner. Og Paulus. Og Filippus. Og Stefanus. Og tar fyra som tar sendte ut her fra Antiochio. Eller tvær. Tar sendte tvær ut. Trudgemans. Sendte tvær ærarmans ut av prætika. Og Paulus og Silas. Paulus og Timotheus. Tar fyra gengand her. Paulus valde seg ikke en kone visser. Nei, det gjør det ikke. Altså, hette er bibelsk lære. Det er det. Det er det. Så mye veit er. Ja, men hvor blir det vi har snakket om det her? Det har ikke forstått den. Det blir vi har snakket om det. Og til jo jøknen evenar at Satan vittla i møgnjøytene. Til det som sutter skriftene, og i oppenberingene, jøknen, han sier som kallar seg noe profetinno, godt ord kallar henne for Jesubel. Hun vittla i tænare Jesus Krist til at druva hår, og eta skurgod av for kjøtt. Titus 2, fra 8. Men tala til tar loter som søm og høylnæmare godslærer. At hinner aldra og menn være edrolier, virelier, frahaldande, høylnæmare i trygg og velvild og tolmøve. Hinner aldra og kvinnor lugaløys. At her veri i atfer så som sømer høyla løyka, ikkje falskir akkararar, ikkje sussarar dvorst, som genga og bera liesøver og ditten datten. Fullt av tog til. Fullt av tog til. Det hva det ikke skulle være. Ikke gjevnar til nek voin, fralærarar av gauenloten, fralærarar,
Hver skulle de eldre koner lære, jeg har her, at her med å lære henne unge kvinner å være edrueligere. Kvinner kunne lære kvinner, men kvinner lærer ikke menn. Ikke hvis du har respekt for Bibelen. Menn lærer menn, og menn lærer mannfjölder. Kvinner kunne lære kvinner. Og kvinner kunne lære bød. Tog det hever vi myndløyga gjerra. Ta lærer Guds år. Jeg gjev ikke kvinno løyve til å fralæra, edla, rena, myndløyga i mannen. Hun hever det ikke. Hun øyde ikke fra gode. Og byrjar henne på det, så hever hun til ranser det. Nekka som hun ikke øyer. Men eldre, sier du, eldre kvinner kunne lære yngre kvinner. Hvor eldre? Du tar av livsrønslo. La meg si at det er åtgåa. Sett det her, la meg fortelle der. Sier den gamla kona vid det unko. Ja, måtte der gjørs det. Måtte der eldre kvinner for jeg lært der unko. Tøymen mangla negva lærer i det, til det øyneste vøyt. Der vet jeg ikke. At her med å lære hinner unge kvinner å være edrueligere. At elska ekta menn søgner. At elska bøtten søgner. At være hausamar, kurskar, passarar vi hus. She that remained at home. Hon som var verande vi hus. Hvor er den til? Til kvinnen er plass. Vi hus. Ta Eva Løytel. Jeg bor i Rydvik, vi bor her, det var sint utanfor bygdene, det tok et kvarter av genga inn i bygdene her som skolen var. Eva lever i skolen, jeg ikke første øren tria, arme for til Hetlands. När som skolen var livet, han ångte var livet klokkan 12, ångte klokkan 3, men rann eller sykla i heim til okkon, så var mamma vid hus. Allt hui. Takk og lov. Og før jeg spurte etter en dronjer i bygden, jeg kjente kanskje 4-5 dronjer, og han sa, hvert huset kom inn i? Og når jeg og 5-6-7,5 fjers, da jeg var litt i baden, litt dronker, så var det mamma i huset nå. Og det var ikke bare ta, men det var alle atterligene atteretter. At det var en mamma i huset nå, her som bøtten var. Mammen er passa av søgnebøtten. Derfor ikke ut og søkte karriere og betalte øren konen å passa søgnebøtten under staten. Så kunne det lære godløse etter danskon bøkken, ES-bøkken, som indoktrinerer bøtten fennaskap, som vi gjør det. Det er fennaskap det. Fra alt sett fennaskaper. Og så orsker det ikke munna tale. Jeg gjør det kun just tale til det var bruk for det. Familjan er hotnastøyneren, ikke bare under samfunnet, men øysene tar du leser i hirabrøven om samkommene, så er det familjan. Hvordan er han som mævor, hvordan er han som pape, hvordan er han som kona, hvordan er han som bøten. Tar du løyder etter en eldsta, eller en hira, eller etter en degne. Det er alt vi familjerna gjør. Familjerna skuyter man av det. Alt gonger ut på pengar det. Og så setter man konen der, alloja. Jeg fyllt ikke nytt. Jeg rister vi høytten nettekon, og sitter hjemme og leser mina bibel. Jeg vet altså bedre. Og det som vet, det vet det. Vet det. Jeg dog jeg lesa. Jeg vet jeg har Guds år. Det ratta røyna. Jeg har en ta trutjar. Jeg har trutjar. Som vittna det samme. Jeg dog jeg lesa tukst. Jeg tukst trujar i Falkarskolan.
jeg lurte, jeg fann, jeg vet ikke, vet du, han som setter meg i gang til, det en tyskar, eller en fra Holland, han bor i Schweiz, han heter Nico Verhoef. Jeg løyde ut etter han ut av neten, og fann flere videoer her som han underviser av en bibelskola nere i Schweiz. Han en liten bibelskola bare privat, du vet. Han pastorer, han underviser menn, og sender menn ut av pretka. Ikke kvinner. Og så lurte jeg etter honom her, jeg lurte etter flere, du vet, av tyskon. Jeg har ikke hørt togst i 20 år. Lurte jeg etter, at det sindri ringte fenga fyrsta tøyman, annan tøyman, jeg har lurte etter 3 tøymar. Så altså, om det så var dangst, eller engst, du vet, akkurat det samme. Jeg skiljer det alt. Akkurat hen, hatt det sneddur. Men så i sammanhengen noen, nei, det betyr det. Til det lyst øren. Man skilta. Tugst. Sjálvvandet. Halleluja. Så sitter du her og sier halleluja at det som du har sagt. Jeg vet at jeg får ilt av å høre det som jeg sier til kun. Du er det kanskje at jeg sitter i flenne. Det er vet hvordan det pøyner. Nå tar han atter om at det er. Han tar skøver jeg platan her. Ja, jeg vet det. Jeg har nekra skøver jeg plater som vi spiller, som vi kører av platspilleren og spiller atter. Og etter som jeg sa at her, Gjørskald, det ble så irriteret over, det kom til, hva skal jeg må gjøre et innslag om at her. Jeg må, og vise akkurat dette verset her, og vise hvordan at tikkere bøybyer er av hæsenslænen. Lære falskt. At det er falskt. Falskt. Så sitter jeg her vid røyne og sånne. Og så halda tid til at det kan ikke lesast, det kan vuslesast. Det finnes folk, jeg vet, det finnes folk, det er alltid av og til anker skriver til meg, kan du sende meg en bibel, jeg har sendt flere bibler. Ut om alt land, til Danmarkar også. Østlands, Danmarkar, Soriar, rundt om alt land vi gårst. Og tjøkken Arne, flere. Og hon vil brukt. Så skriver han, så høyrer han sjømann og flere sjømann. Som tar der færre sted, så har han en bibel. Hvor er bibel? Først King James. Sjølvande. Tar leser ikke skræp på. Tar vita betre. Tar øttast god. Sjølvande gjør det her. Sjálvandi vil jeg lesa det røyne røtte bøkene. Det sier seg sjálft. Gjør så vel. Hva kunne kvinner så gjøre etter bøyblene? Jeg tror det har som sagt det. Det kunne tjene. Kvinnan var ikke skapt mannen som en medhjelp, men som en hjelp. Tider okkar hjelpare. Det er det er jo. Det er det som tider skaptar til. Det er ikke skaptar å dominere okkon. Ikke en jeg. Og skal jeg si at her at nei, det kunne vittna, det kunne bæra brøv, bæra bå, som føpe, bæra bå, og lukka som Priscilla, heima tjadde kun sjálvun, altså det var to og meveren, prata vi omkran. Prata vi båre, ja. Men ikke på en dominerande måte. Sars du, det som hender, ta ikonan flyte seg fra søgnen,
ta hon flyter seg ur sånn bleita plosse. Mjuka, bleita. At så som hon fra skaparens hånd, så at bøtnen løyta til henne og alt det her. Hvis konan røymer fra tøy, og hon en arbeidsplass i 8 timer om dagen, alt sitt liv. Og bliver bliver manslig, og tror at sitta som bøyraslimor, og eldste, og hyre, og alt møveligt. Det som hender, hør meg nå, til at hon blir manslig, hon blir hør, hon blir sterk, til hon gjør seg til det, hon søker det, hon flyter seg ur sin ratta plosse, lykkes som sodomittene gjør det. Tar tråden noe annet, tar setter nøsene og en annan vei, og tar genga seg inn uta. Konan som gonger seg ur sin ratta plosse, sin ratta elementi, ivrig mansens element. Så vil det et vakuum her som hon øyra vera. Og mevren han, det var i bøtnen renner rundt om mannen, og her er som strønsla gjerast heima, og hon alt tog vekk. Og så for mevren gjer alt, og så blir han kventlasligur, og så blir hon manslig og dominerande, ta hever Satan til ikke iverkjattekon. Ta hever Satan vunne. Og til grad bøten vita kvars utedelig, enda vet ikke hva det mever eller hva den konen til å være forvirreie. Og under sløykon, virskiften det at sodomittiske andar krupa inn, og du først sodomittar. At drangren kjadar for å tro menn, han vet ikke, han kan se en ordentlig mann. Han føler seg så bleitan og kventlaslian. Det var så snart som hans pappa var, og mamma, hon rævlig, hon heks. Hatt det som du får, hatt det satanist. Sørst du ikke det? Sørst du ikke det? Så er du stallblinter. Nu har vi givet deg til det, just vel.